Takk, president. Det siste spørsmålet som representanten Breven tok opp, det et faglig spørsmål, og heldigvis ikke politikk. President, jeg vil gi honnør til Kristelig Folkeparti som tar opp disse problemstillingene. Erfaringen viser jo at det nødvendig å diskutere disse gang på gang. Jeg vil deretter takke saksordfører for et grundig arbeid og en god redegjørelse også om Høyres, det vil si opposisjonsstandpunkter og forslag som vi selvsagt står bak. Men president, omsorg ved livets slutt en av de mest krevende oppgaver innen helsetjenesten, og som utfordrer både fagfolk og politikere. Hver eneste dag så opplever mennesker å bli rammet av alvorlig sykdom og nære tap som tvinger dem i en total endret livssituasjon. Vi møter slike utfordringer svært forskjellig, avhengig av hvor forberedte vi den livssituasjonen vi i, reaksjoner i omgivelsene og ikke minst den hjelp som tilbys fra helse- og omsorgstjenestene. Og respekten for menneskeverdet blir satt på en alvorlig prøve når vi møter mennesker i sluttfasen av livet. Og det i slike situasjoner den egentlige menneskesynet i helsetjenesten og hos helsepersonell kommer for en dag. Og det nettopp nær ytterpunktene at vi finner de verdimessige prøvesteiner i vårt samfunn. Og menneskeverdet særlig utsatt for å bli krenket eller truet i livets sluttfase. Døden institusjonalisert, den avritualisert, og i stor grad overlatt til spesialister. Selv om tilbudet har blitt atskillig bedre de siste årene, det fortsatt alt for mange eksempler på at alvorlig syke og døende får for dårlig hjelp. Og for å motvirke kravene om at helsetjenesten skal medvirke til selvvalgt avslutning av livet, det viktig å sikre at tilbudet som blir gitt til mennesker mot slutten av livet så godt som mulig, både menneskelig og faglig. Og så langt det mulig, så må det legges til rette for at behandling, pleie og omsorg kan gis så nær hjemmet som mulig, eller i hjemmet dersom pasienten ønsker det. En alvorlig sykdom rammer ikke bare pasienten, men også den nærmeste familie, venner og nærmiljø. Mange alvorlig syke blir ofte isolert, de søker ikke selv kontakt, og de som står på utsiden redde for å bry seg. Og president, spesialiseringen i helsevesenet gjør at den kan miste helheten i omsorgen. Men her har imidlertid hospicefilosofien vist vei. Verdigrunnlaget optimal behandling, pleie og omsorg som retter seg mot pasientens fysiske, psykiske, sosiale og åndelige og eksistensielle behov. Gode, gjennomtenkte tilbud skaper tillit og trygghet for pasientene, for pårørende og for personell. Hovedpoenget at mennesker blir møtt og sett. Og antall eldre, kreftsyke barn, unge og voksne og kronisk syke som vil ha stort behov for et godt pleie- og omsorgstilbud i livets sluttfase, vet vi vil øke. Og utformingen av tilbudet om omsorg ved livets slutt må ta høyde for at mennesker har ulike ønsker og behov for hvordan de vil tilbringe livets siste dager. I dag så dør om lag 2 av 5 i sykehus, og samme antall i sykehjem. Og 1 av 5 dør hjemme. Og det nødvendig å gi alvorlig syke og døende et reelt valg i forhold til hvor de ønsker å tilbringe livets siste dager. Og det særlig viktig i lys av at vi et flerkulturelt samfunn, der mennesker har ulike syn på hvordan en verdig avslutning av livet kan være. For mange vil det være viktig å kunne være hjemme i livets siste fase. Andre ønsker å være et sted hvor det kan være ro til en god og verdig avslutning. Dette krever at vi både legger til rette for en god hjemmebasert omsorg, og samtidig bygger opp flere hospice som et tilbud til dem som måtte ønske det. Og dersom flere pasienter skal få muligheten til å avslutte livet hjemme i tråd med egne ønsker, må vi gi dem og deres pårørende trygghet om at de får god, kvalifisert hjelp. Det helt avgjørende. Og ambulerende palliative team kan gi denne tryggheten, forutsatt at det fleksible ordninger der kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten samarbeider om å gi et helhetlig tilbud. President, det fremdeles en lang vei å gå før vi kan si at vi tilfreds med denne delen av helsetjenesten. Men den tverrpolitiske enigheten som kommer fram her i dag, lover jo godt. Men jeg tror fremdeles det viktig å ha noen etiske debatter, en god etisk refleksjon, både for fagfolk, men ikke minst for oss som politikere.